ganske fornøyd med tiden etter konkurranse. Det er ganske tøft. Hallais YouTube, og velkommen til en ny video. Dette er første videoen siden NM. Det er nå mandag, så det er litt over en uke siden konkurransen. I dag skal vi ha en push-økt i stuen. Vi skal faktisk ha benkpress, så vi skal gjøre på bordet som står inne i stuen der. Jeg skal vise dere etterpå hvordan vi gjør det. Eskil, han er en roommate med Bomme. Han har bursdag i dag, så jeg husker ikke hvor det var dette. Som sikkert dere ikke vet, han har faktisk kuttet samtidig som meg frem mot NM. Han hadde lyst til å komme i bedre form. Han har gjort en helt synssykt bra jobb her et før- og etterbilde. Så jeg tenkte, jeg ville bare gi en liten gave, vise at vi bryr oss. Så siden han har kuttet like hardt som meg, så vet jeg om en perfekt gave da. Så vi har vært på Gymspot, en kosttilskuddsjappe her i Bergen. Vi har kjøpt noe sånn Zero Topping White Chocolate smak. Han elsker saltkaramell, men den var de tom for. Dette var den eneste de hadde, så jeg håper det er godt nok. Og så har jeg kjøpt noe sånn her. Dette er sånn Zero Calorie Flavor Drops med vaniljesmak. Gryet er han i ursesgave i dag. Håper han blir glad. For han har vært veldig flink og gjort en helt syk transformation, så dere så på det før dette bildet. Så langt i dag. Spist frokost og sitter inne på rommet og gamer litt, så nå har vi litt skritt vi er nødt til å ta. Vi har 10.000 skritt hver dag, vi har begynt å reverse diete, vi har lagt på 500 kalorier. Og de driver og jobber her ute, og det er dritt irriterende, for de vekker meg hver morgen med høye sagelyder og shit. Men uansett, dere som vet the struggle med å gå dagens skritt, dere vet. Siden jeg ikke har jobb i dag, så må jeg faktisk ut og gå de skrittene selv, vanligvis får jeg de på jobb. Og jeg pleier å få de når jeg går til og fra trening, men siden gymmen er stengt, så blir det ikke mye skritt, så da må jeg ut og gå de selv. Og siden det er Bergen, jeg går ikke an å se det, men det regner så bare det, så det blir ikke like gøy å gå de skrittene i dag, men vi må ut og få det gjort, så da stikker jeg ut og tar de skrittene, og så snakkes vi på push-økten senere i dag. Jeg har også lyst til å ta en fysikk-update, vise hvordan vi ser ut en uke etter konkurransen, så ja. Så er jeg oppe på toppen av et parkeringsgarasje. Fordi at jeg går mange av skrittene mine her akkurat nå, fordi i etasjene under så er det tak. Så slipper jeg å gå i dette jævla regnværet. Og jeg er så lei om at det skal regne hele tiden. Og siden gymmen ikke åpner, så kan jeg ikke gå på en mølle inne under tak heller. For det suger å gå de 10.000 skrittene ut i regnet. Men det må gjøres, så nå går vi under tak her. Ikke akkurat nå, nå står jeg oppe på 3. etasjen da. Jeg ser da, det er skikkelig mange byggeprosjekt i Bergen. Vi har fjernet en hel bygning der. Shit. Men nå tenker jeg å fullføre denne lille turen her, gå og handle litt, og så skal vi hjem og spise og trene. Vi snakker tilbake. Da har vi handlet. Vi har gått 3200 skritt. Det er ikke meldt regn i kveld, så jeg tar de siste 7000 skrittene i kveld. Så nå er det en halvtime til vi skal trene. Så vi har en svær matboks her med karbonadedegg, ris, minigullerøtter, ketchup, salt og pepper. Spist gjennom hele dieten. Spiser det fortsatt, synes det er kjempegodt. Og så har vi en grønn monster for å få litt koffein før økten. Så da skal jeg kose meg med dette nydelige måltidet her. Skal vi se. Åh, se på det her, du. Faen. Nå. Ok. Eskil. Ja?
Jeg holder jo på å filme YouTube-videoer i dag, sant? Ok. Så jeg snakket om deg i sted. Ok, gøy. Jeg viste transformation, det viste før etter bildet. Gøy. Og det... Ok, vent da. Jeg må si til kamera her borte. Ja. Passer jo utmerket at jeg driver og lager havring din, da. Ja. Jeg elsker habit helt hektet på havringen. Det er bare det beste som finnes. Ok, skal vi se. Jeg tror jeg får med alt nå. Ok. Som jeg forklarte i sted, Eskil har bursdag i dag. Ja. Så... Shit, hva er det? Er du klar? Ja. Gratulerer med dagen, da. Takk. Åh, fy da. Jeg forklarte på videoen at du liker saltkaramell, men de var tom for den. Ja, ok, men den her ser jo dritmest. Og det her, null kalorier, vanilje flavor drop, så du kan dryppe opp i det. Shit, tusen takk, jeg sier bare klammer. Åh. Nei, på samme måte så kan det hende at du er litt sånn stresset og spent på hva blir sånn smak. Slip into the ocean, swallow me up in one motion, though seize my queen, I show devotion. Where's my life? I'm Mr. Bolton. I ain't ready to let go now. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Men jeg tenkte bare å ta en liten fysikkøftighet for å vise hvordan fysikken ser ut nå. En uke etter NM, vi har reverset, alt har gått kjempebra. Vi har faktisk gått ned 100 gram siden konkurransen, så... Så langt så fungerer reversen bra, det ser ut vi må begynne å ligge på enda mer kalorier. Men uansett, tenkte bare å vise fysikken nå, så dere kan se hvordan det står til da. Så dere kan se... Det ser egentlig basically helt likt ut. Jeg har bare ikke sprayt den på noe da, så det har jeg litt å si. Da rygg igjen. Så, ganske fornøyd med hvordan det har gått så langt egentlig. Nå er vi ganske sliten, så nå skal vi bare fullføre økene. Jeg er så sliten og trøt nå at jeg holder bare på å dø i stolen min og her, men nå er det på tide med siste måltid for dagen. Vanligvis så pleier jeg å lage en gigantisk proteinpannekake med masse blåbær og bringebær, men i dag så har jeg lyst til å prøve å lage en pizza med havregrynsbunn. Så det blir et oregano
brød, havregrynsbunn. Jeg har laget den før, men aldri brukt som pizza. Det er akkurat samme kaloriene som den gigantiske pannekaken. Så jeg tenker å lage det nå. Skal vi få se hvordan det blir. Jeg gleder meg til du skal få se meg igjen nå, så kommer vi til å kjenne meg igjen. Dette gikk jo veldig bra. Selvfølgelig måtte den falle, men det var noe sikkert. Se på dette her. Klart selvfølgelig mistet den på gulvet, men den ser fortsatt bra ut. Så har vi 100 gram isbergmix med 20 gram Thousand Island dressing. 3% fett, så den er bare 60 kalorier per 100 gram. Nå har vi hele pizzaen her. Og salaten her på siden, den er bare for å gi meg litt mer mettesfølelse, gi meg litt fiber, sånn at jeg faktisk klarer å bli mett av dette måltidet. Men ja, hele bunnen, det er basically bare havregryn og eggehvite, oregano og salt, og bittelitt mandelmelk og vann. Osten, det er sånn veganost, derfor han ser så jævlig rar ut, men de var tom for den synøve lettosten jeg egentlig skulle ha, så da prøvde denne veganske osten her, og den var skikkelig sånn, hvordan forklarer du det da? Den har en spesiell smak, men det funket. Så nå, om vi tar første biten, så vi begynner med den som gikk på gulvet. Skal vi se, ja, den er jo helt... Det ser jo ikke godt ut i det hele tatt. Åh, yes. Akkurat samme kaloriene som den gigantiske proteinpannekaken du pleier å spise. Det er godt å bytte ting av og til. Vi har litt mat som står her og steiker og nærmer seg klar. Vi ser. Men, det var ikke det jeg skulle vise dere. Se, pappa. Vi må kanskje ha på litt mer lys først. Jeg har nettopp gått ut og gått 8000 skritt, det er derfor jeg er veldig rød på nesen og ser det sånn kald ut. Men, ser du den svære Big Boy-pakken her? Wow. Body LED. Wow. Helvete, mye proteinpulver. Ser ut som det har kommet hull på en av de. Masse scoops. God damn. Det er fine pakker, det må jeg si. Vi har blitt sponset av Body LED. Nei, det er bare kødda. Det der er faktisk ingen av de mine. Det er Eskild og Lars de bor med. De gikk litt ham på Black Friday, så nå har de masse proteinpulver. Jeg har faktisk bestilt en ganske svær care package. Jeg har bestilt en ny, helt ny sånn 2 kilos pakke med sånn. Og så har jeg bestilt sånne CaloFit Zero Calorie topping greier. Jeg har bestilt med... Jeg vet ikke så mye lyder han lager da. Bestilt med cooking spray. Og så fikk jeg faktisk med en BCA gratis på kjøpet. Ja, men det er liksom, det er gøy å se en så svær pakke. God damn, det er god stemning. Folkens, det er lenge siden. Det er faktisk 2 uker her nesten. Ja, 2 uker siden jeg nevner nå. Og sjekk her. Ok. Er du klar? Åh, jeg har lagt på med 5 kilo her, bare kødde. Ja. Dette her er jo ganske nice. Ja. Så, hvis ikke det var åpenbart. Nesten ferdig med uke 2 med reverse diet. Det har gått ekstremt bra. Altså, som jeg forklarte innen fysikk-updaten, så ser det ut som jeg... har gått bittelitt ned i vekt etter konkurransen, og jeg har jo lagt på 500 kalorier mer etter show og alt, for å reverse meg ut av dette diettullet. Men det ser ut som kroppen har respondert veldig bra, så på søndag får jeg ukesnittet mitt, og da blir det mest sannsynlig oppjustering av kaloriene. Så da må jeg egentlig bare se, hvis vekten min er helt lik, ikke gått opp eller ned, og kommer til å ligge på 100 kalorier, og så gjør jeg bare det gradvis. Så igjen da, med tanke på den reverse dieten, jeg vil bare kort si at hvis dere har lyst til å vite
akkurat hva jeg gjør på en reverse diet og hvordan jeg, det funker, så kan jeg lage en egen video om det. Bare kommenter i kommentarfeltet eller send meg en DM på Instagram, så kan jeg lage en video som forklarer hvordan akkurat jeg gjør reverse diet, og hvordan du bør gjøre det, og hvordan, hva prinsippet er, hvordan det funker. Men, ja. Men det jeg tenkte litt nå da, for nå er det 2 uker siden NM. Reversen har gått kjempebra. Vi har jo ikke gått opp i vekt i det hele tatt, så det er jo bra at det betyr at vi kan ligge på mer kalorier. Men jeg tenkte egentlig ha det litt sånn kjapt og kort og greit, for jeg hadde lyst til å snakke om hvordan tiden etter konkurranse er. Nå har jeg gjort dette en sesong før, jeg har konkurrert 2 ganger før, jeg har kuttet og kommet i sånn ikke like god form som jeg er i nå, en skikkelig lav fettprosent. 4 ganger nå, så jeg har vært gjennom denne prosessen mange ganger. Jeg vet akkurat hva det innebærer, hva man bør forvente. Og det jeg synes er... Nå skal jeg bare være helt ærlig, for jeg kan være sånn, kjempegøy, og alt er bra og gøy, og livet smiler, og dette her er bare kos, men helt ærlig. Tiden etter konkurranse, det er ganske tøft. Du sitter veldig igjen med en ekstrem tomhet. Det er bare, alt føles veldig meningsløst ut. Du har liksom alltid gledet deg til den konkurransen. Tenker på den hver gang når jeg er ute og går, og jeg er sliten. Jeg bare, kom igjen, tenk på konkurransen. Jeg er på trening, sliten, kom igjen, tenk på sulten. Bare, du tenker på det hele tiden. Alt du gjør er for å bli best mulig til den spesifikke dagen. Og nå, boom, nå er den dagen gone. Nå har du ikke den dagen til pushe lenger, sant? Det er utrolig rart, og jeg tror det er veldig mange, altså veldig vanskelig for mange, spesielt første gangen jeg konkurrerer. Nå har jeg vært gjennom dette før, så jeg vet akkurat hva som kommer til å skje. Men det er tøft, og da tenkte jeg at i tillegg til dette da, så skal du reverse deg ut av en dieta, reverse diet som det heter, og hele prinsippet her er bare at du skal ligge på kalorier sakte men sikkert, sånn at du ikke legger på deg for fort. Du skal stabilisere hormonbalansen, få kroppen tilbake til normal, sånn at du føler deg som et normalt menneske igjen, og du har ikke så sulthormoner som bare klikker helt vinkel. Problemet er at etter en konkurranse, så har du den tomheten, du mangler noe i livet ditt, og det er den konkurransen du har jobbet så hardt for, og den har ikke du lenger, så du har ingenting som holder deg i sjakk. Og i tillegg, når du begynner å spise litt mer mat, så begynner du å få enda mer grelin. Det er sulthormonet som gjør at du føler deg sulten. Kroppen bare puncher på med grelin for å få deg til å spise mer, for den registrerer at du spiser mer. Og når du da ikke har den konkurransen til å holde deg i sjakk, så er det ekstremt vanskelig å holde tak i seg selv og falle for fristelsen. Så folk spiser mye mer enn de skal, og de går fortere opp i vekt enn planlagt. Og det kan være veldig vanskelig mentalt. Nå har det gått bra så langt. Det gikk veldig bra i fjor, og det gikk bra året før der igjen, når jeg bare kuttet til sommer. Jeg har klart det ganske greit hele veien. Men jeg merker så sinnssykt den sulten. Sinnssykt mye verre sultfølelsen er nå enn han var før konkurransen. Men det kjipeste, synes jeg, er den tomheten jeg sitter med. Nå liksom den der... Hva er meningen med livet? Altså, ikke så gal, men liksom du får denne tomheten og alt bare virker så meningsløst. Så tidligere en konkurranse, det er ganske kjipt. Bare sånn, helt ærlig liksom. Bare hvis dere har lyst til å konkurrere, så bare vite liksom at tiden etterpå, den er ganske kjipt. Men akkurat nå er det litt sånn, jeg tenker ikke bare, ok, nå har jeg lyst til å konkurrere i april igjen, for jeg har liksom lyst til å få den tingen som på en måte gir deg den tomheten i livet jeg har lyst til å... fikse den, og da bare begynner jeg å tenke på en ny konkurranse, men det vet jeg ikke enda hva jeg gjør, men det jeg også synes er utrolig kjipt nå, er at siden gymmen er stengt, det bare gjør hele greiene mye tyngre enn det egentlig hadde trengt å være. Så jeg håper virkelig at de åpner snart, for det er jævlig kjipt nå å ikke ha gymmen lenger, for hjemmeøktene, jeg gjør det, jeg trener akkurat som før, men det er bare disiplinen som pusher meg til å ta hjemmeøktene, og jeg kjenner det var deilig å få gymmen igjen, og få de øvelsene jeg liker, og komme på et bedre program, og bare få bygget videre, og liksom føle at jeg faktisk jobber mot et nytt mål igjen da. Så jeg håper virkelig gymmen åpner. Så, og korona herjer rundt, så det er jo egentlig bare å gå på jobb,
ta hjemmetreningene og bare sitte her og vente oppe på at gymmen åpner. Det er... Jeg gidder ikke drikke noe alkohol. Jeg ser ikke poenget med det nå. Det er... Nei. Jeg har bare lyst til å trene. Det er liksom... Det er det jeg har lyst til. Men... Ja. Så jeg tenker at dere som faktisk har stilt selv, dere som kjenner på denne følelsen, dere vet jo akkurat hvordan det er, men... Det er egentlig bare the harsh truth about competing, men ja. Men jeg håper dere likte videoen. Gjerne kommentere under hvis det er noen andre ting dere vil jeg skal lage videoer om, eller noe vi skal snakke om. Men jeg håper dere likte videoen. Så da snakkes vi i neste video.